Trivdes tydeligvis bra i Storbakken i Lahti. 110,5 meter i første omgang og tredje plass. Her slår Espen av til 104,5 meter, men det holder likevel til tredje plass i dagens Storbakkerenn. Stefan Horngarscher, Østerrike, 107,5 meter i det første hoppet. Dette måler 109 meter. Horngarscher hopper seg opp fra femte til andre plass i rennet. Dagens suverene vinner, det ble italienske Ivan Lonardi. 110 meter i første omgang. Og dette er dagens lengste hopp, 113,5 meter. Han vinner 15,3 poeng foran andre mann. Ivan Lonardi, en populær og fornøyd vinner i Storbakken.